Åsen skole, Grenland! Vi er Grenland kristne skole, men veldig snart er vi Åsen skole, Grenland. Det er vi, og jeg heter Snefrid Åteigen, og jeg er rektor her på skolen nå. Åsen skole, Grenland. 1. januar 2022, da er det formelt sett Åsen skole, Grenland. Så det nærmer seg veldig nå. Det gleder vi oss til å få det på plass. Åsen skole er Grenland. Vi har ansatte som har det samme verdisynet, og som møter elevene så godt som vi kan på samme måte, hvor vi kan se elevene som de unike skapningene de er, uavhengig av hva de får til, og hvordan de oppfører seg, og så ser vi på de som unike skapninger, og det tror jeg preger skolene våre. Jeg synes det er veldig fint at vi som skole kan stå i et større nettverk med andre skoler og dra nytte av hverandres systemer og kompetanse. Det er absolutt en styrke. De aller fleste barn går jo på den kommunale nærskolen der de hører til. Men så har vi fritt skolevalg. Alle foreldre har rett til å velge skole for sine barn. Og da er vi med våre kristne friskoler et alternativ. Ikke fordi nødvendigvis alle skal velge oss, men fordi vi skal være et alternativ for de som ønsker å komme til oss. Det er en skole hvor vi leker på tvers av trinn, det synes jeg er veldig fint. Litt inntrykk får du på hjemmesiden, på Facebook, på Instagram er vi, får du litt inntrykk der. Men ellers så kan du ta kontakt, komme med barnet ditt på besøk. Da er det jo lurt å snakke med oss på forhånd, sånn at vi vet at det kommer, sånn at vi kan være forberedt på det. Og særlig for de som skal begynne i første klasse om et lite år, høsten 2022, så skal vi ha en besøksdag 30. november. Da skal jeg være her og sitte klar fra klokka 8 til 16 og ta imot de som har lyst til å komme og se hvordan skolen vår er. Åsen skole, Grenland!